det verste hotellet noensinne. Er det noe du vil at jeg skal gjøre for deg i dag? Nei, jeg mener ja. Er du redd for blod? Nei, det er jeg ikke. Hvorfor spør du? Gå og ta kosten igjen, og vaske opp dritten på dassen. Ok, da går vi hen til kosten først, vi. Oh, wow! Nei! Nei! No! Donkey! Eller esel, jeg husker ikke hva han heter på norsk. Han er død! Hvor er du så sinna? Nei! Hva faen er det som foregår her? Jeg burde komme meg ut med en gang. Kan vi ikke vaske opp først da? Først få pengene, så vaske opp. Ok. Fy faen, din jævel! Skvatt som faen!